God morgen folkens, velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. I dag er jeg på vlogg 203, og jeg er hos Simon. Hallo! Hei! Da skal jeg... 203! Ja! Bare 163 dagen! Ja, nei, 62. 62 er det? 162 dager enn jeg har vloggene, folkens. Og etter det, så ser dere meg alt mer. Alan Walker... Alan Walker remix? Nei, det her ikke... Alan Walker's own remix of Alan Walker... Ja, ok, det var bra da. Men ok, folkens. Hvis dere ikke har levd under en stein disse dagene, og ikke fått med deg noe av hva jeg har lagt ut på sosiale medier, så vet du kanskje ikke at jeg har fått mitt eget merke, som heter Myte, og som kan kjøpes på gentle.no. Men i den anledningen at vi har lansert dette merket nå, så skal jeg gi ut 5 gavekort på hele 50% på alle myteklær på nettsiden. Måten du kan vinne dette på er ganske simpelt og ganske kult, og du kan vinne både her på YouTube, på Snapchat og på Instagram. Her på YouTube skal jeg dele ut hele 2 gavekort, og på Snapchat skal jeg dele ut 2 gavekort, og på Instagram skal jeg dele ut 1 gavekort. For å vinne det på YouTube, så er det eneste du vil gjøre, er å følge med ekstra godt på den vloggen her, så vil du se at det kommer til å ligge 2 rabattkoder gjemt et eller annet sted. Det kan ligge overalt på skjermen, eller du får bare lete for å se om du er heldig nok og får brukt den. For å kunne vinne gavekortene på Snapchat, så er du nødt til å gjøre det samme. Du er nødt til å lete rundt på Snapchat de neste 2 dagene, altså i dag og i morgen, så er du nødt til å følge med for å se om kanskje Snap-kodene ligger et eller annet sted på Snap-ene. Da skal jeg gjemme dem med sånn liten skrift et eller annet sted, og så får dere prøve å finne dem og se om de fungerer. For å vinne på Instagram er det eneste du trenger å gjøre, er å legge ut et bilde der du tagger meg, der du eventuelt ser på kanskje en av mine videoer, eller gjør noe kreativt som er relatert til min kanal, og som jeg synes er kul. Så ja, 3 forskjellige muligheter. Hvis du vil ha litt mer informasjon, så ligger det også masse nedenfor, eller på Snapchat-storyen min fra i går. Ok? Kult. Lykke til! Også, hvis du har lyst til å vite hvor du kan kjøpe der, og hvis du faktisk vinner gavekortene, så er det på gentle.no. Står der. Gentle.no. Kjempeenkelt. Kult, kult sted. Veldig billig. 329 kroner for en jævlig digg genser. Du vet de små, søte kattene som alltid hjemme på vloggene mine. Vi sier dem bort innen denne uken. Jeg synes det er ganske trist, for jeg vil jo ikke... Jeg vil jo ikke gi bort kattene mine, men de er... Vi kan ikke ha dem dessverre. Vi har allerede 2 katter fra før, og det å... Passe på 3 til er ganske mye slitt, og det er liksom kattunger, så ja. Men hvis du og familien er ute på jakt etter noen veldig søte og flinke, renslige og snille katter, så er jeg snille 2 ganger. Jeg vet ikke, den er søt. Så bare sjekk ut Finn-linken nedenfor. Så kan du høre med foreldrene dine om dere skal ha katter. Simon, hva synes du om at jeg skal gi bort kattene mine? Let's go, man. Ja, du har laget Finn-annonsen da. Hva tenker du om det? Jeg skal ha det, ja. Ah ja, ok. Jeg har sett at dette blir sånn kort og rar plagg, men kanskje liten, og så kanskje blir en bedre vlogg i morgen. Jeg har sett, vi ses igjen i morgen, folkens. Og frem til da, high five.